Man ska en tur nu på ett fjällanlägg, eller rättare sagt ett bomberom som Civilförsvaret har hatt i mange år. Men som er lagt ut i salg, og nå er det budrunder og ting på gang. Og så skal jeg se om det er mulig å komme inn og få sett på det før det blir solgt. Og hvis det blir solgt til noen for rette prisen, så er det en liten sjanse for at den får sett på det i ettertid. Så da tar jeg sjansen og stikker når jeg ser. Og så får jeg se om jeg får filme litt rundt og tatt noen bilder. Det får jeg se på. Så jeg ikke har forhåp, så jeg har ikke for, jeg burde ikke ha så for store forhåpninger. Men da stikker jeg i hvert fall og sier. Det er en uniform her, eller hva det er?
Lyddemping, ja. Det var veldig mye her. Ja, ja. Ja, det en svær grill der da. Kan lage kjøtt bakker der. Blir god de. Køkken fra 54. Skikkelig lapskatt for gryten, den. Ja, den god, den. Den er kjempebra, vet du. Vi lader en god mat, ikke? Ja. Ja, det er fukt på de platene, så er det bøyde seg nedover. Mm. Er det noe luke for kabler og sånt, vel? Nødluke? Ja. Her så har det da dusj. Inn til venstre så det grå stråler. Sager. Og der rommet ut til en halv. Det kan ikke være noe. Men dette her jo også på den andre. Ja. Du ser alt i drømmen her nå. Ja. Sånn. Jeg ser at alt elektrisk handling er ikke forsvinnet for hvis det her tatt ut kontroll i mars 18. Ja. Ja, nei, for da du i bomberom så skal det være sånn at tenk på klakken og bytter. Mulighet for walk-in closet. Ja, og større koppen der nå siden siste. Skammerom.
Hvis du blir låst, hvis du blir låst den der, det ikke sannsynlig at du blir sluppet ut igjen hvis noen vil ha det. Se noe her, det har vært langt. Fokus. Og så tar vi en oppdeling i det grønne rommet hvor vi var i stad. Det vil si ut og til høyre. Så går vi den inngangen vi ikke kom inn i. Da håper dere likte videoen. Ikke glem også fint tommel opp. Og ikke glem også del. Og subscribe hvis ikke du har gjort det allerede. Og trykk på bjelleknappen for å ha oppdatert. Ha det godt.